damer og herrer, dette en viktig beskjed. Skulle brannen bryte ut, det fint om dere forlater auditoriet samme veien som dere kom inn. Eller så kan dere ganske enkelt traske over scenen og ut i frihet. Ladies and gentlemen, this is an important message. In case of fire, please leave the auditorium the same way that you came in. Or simply walk over the stage and into freedom. Oh, and yes, please mind the gap. Ikke litt beskjed, mamma, hæ? Når samtid viser nå, så det meningen at trikken skal komme nå. Ikke om 18 sekunder. Skal jeg liksom vente i mellomtiden? Åh, forbannet timeline på face, jeg fatter ikke hvordan det. Sånn ja, det var ganske smart. Jeg har hatt en forferdelig morgen. Hushjelpen vekket meg. Den som sier at det vondt å være sulten, aner ikke hvor vondt det å være skikkelig mett. Hvorfor finnes det ingen vaksine mot mensen? Hver måned, bløh, fuck my life! En HD-TV kan spille av film i 3D, men har den mer enn 2 HDMI-ganger? Nei! Jeg ba om en trippel frappa decaf latte med soya og sirup! Din håpløse partysvenske, hvor vanskelig det egentlig å lage kaffe? Har vi hatt en fin dag i dag? Rakk du bussen, eller måtte du kanskje vente på Jernbanetorget? Ekkelt deg. Husket vi å lade iPhone vår i natt? Sklei vi på isen, eller har vi kanskje blitt syke? Med de helsekøene vi har her i landet, har man jo død før man i deltatt i helsekøen. Når så vi sola sist? Det mørkt når vi står opp, det mørkt når vi legger oss, og de 2-3 timene med lys midt på dagen, ja, da vi stengt inne på et klasserom eller på et kontor, den jævla jobben. Halvparten av det lille vi tjener går rett tilbake i statskassa, statskassa masa. Det det hele tatt utrolig at noen har valgt å bosette seg i dette lille, iskalle landet langt mot nord. Steinrøysa, Gud, glemte stedet der ingen skulle tru noen kunne bu. Kjære Jens Stoltenberg med frue. Kjære kong Harald. Det tungt å si det, men i dag skal sannhet rå. Jeg skal si det diplomatisk. Jeg skal si det med et smil. For vi vet at det følsomt stoff det her. Ja. Du syns kanskje det rart, men virkelig usedvanlig grå ubetydelig, som ikke kan forstå helt forferdelig. Jævlig. Utenfor EU, langt oppe mot nord, der troll og tusser og jatter og bor. Finns bratte bakker og kakkelakker, stinkende brakker, masse polakker. For et iskaldt land, tenk at det går an. Ja. Norge, lille stygge bratte Norge. Tilbudspris gratis. Norge, ha det klart. Her det bratt. For hver steg som tas finnes nye kraft. Pessimisme vår felles skatt. Vi koser oss i motvind.
i dette landet. Ta hovedstaden for eksempel, som har mistet all sin gjestfrihet. Trikken alltid fulle, Wenche Foss ikke lenger blant oss. Og operan, den spiller bare opera. Men vi har likevel greid å skrape sammen et knippe godbitar til ære for dykk her i kveld. En gang hvert år så samles Noregs musikkelite for å hylle seg selv. La oss ta en titt på hvor leste kan utarte seg. Og til å dele ut prisen for årets hit, ta vel imot Josef og Tjave fra Madcon! Let's go! Sera? Er det noe liv her? Jeg kjenner tidlig kølla allerede. Uansett, vi er for å dele prisen for årets hit, da vet du. Da vet du! Og vinneren er... Wait for it! Wait for it! Plumbo med låta Nøkkamann! Oi, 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 oi! Men se på de to som får låta et helt nytt navn. Mokka! Alle var som hendte denne kvelden, men det kunne gått så mye verre. Og vinneren er... Plumbo med låta To masete tiggere. Oi, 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 oi. Når jeg ser på dere to, vet du, får låta et helt nytt navn. To masete niggere. Det kunne faktisk ha gått enda verre enn det igjen. Og vinneren er... Plumbo med låta... Forbanna smarting! Oi, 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 oi! Når jeg ser på dere to, vet du, så får låta et helt nytt navn. Forbanna smarting! Det kunne ha gått helt for jævlig! Rett i dass! Og vinneren er... Det er nemlig Plumbo med låta Jævla jeger! Oi, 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 oi! Når jeg ser på dere to, vet du, så får låta et helt nytt navn. Jævla neger! Men en ting tror jeg vi alle kan takke Gud og hvermann for at det ikke skjedde. Ja, faktisk, så synes jeg vi skal skrive et notat til oss selv. Ramme din hengende over senga, slik at det første som skjer hver morgen er at vi er mildt på hvor glad vi skal være for at dette ikke skjedde. Wait for it! Wait for it! Og vinneren er... Erik og Chris! Hvem på denne skolen her må jeg egentlig ligge med for å få dekning her? Yeah.
Jeg skal bare levise... App, app, app! Bak! Men jeg skal... App, app! Bak! Kom frem! Takk! Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg skal bare levere disse bøkene! Jeg skal bare levere disse bøkene... Hæ? Sør! Jeg skal bare levere disse bøkene, sør! Jeg skal bare levere disse bøkene, sør! Ok, det skal da gå bra. Når skal det leveres? Ja, egentlig skulle det vært levert forrige fredag... Stopp der! Forrige fredag! Ja, men det var stengt, og... Stengt? Skulle jeg sitte der og ventet på deg etter stengtida, eller? Nei. Skal jeg tatt bilen min og kjørt hjem til deg, skulle du levert personlig? Designet en app, kanskje? En app? Ja, så du som eneste i hele landet kunne levert bøker elektronisk? Nei, det du sa ikke jo... Har du lånekort? Nei, men du kan bare... Tror du vi deler lånekort for morroskyld? Nei, men når man skal levere... Mer åpenhet, mer demokrati, men aldri naivitet. Hvordan skal jeg vite at faktisk er deg når du ikke har gyldig ID? Ærlig talt, trenger legitimasjon, så... Beklager, ikke noe lånekort, ikke noe levering. Gi meg deg glass med vann. Hæ? Gi meg deg glass med vann, takk. App, app, app. Bak den gule linja. Du kan, jeg kan ikke gi deg glass. Du er på bibliotek. Senk. Du, vet du hva? Da tar jeg bare med bøkene hjemme inn og går, da. De bøkene tilhører ikke deg. Ja, men jeg får ikke lov til å levere. Det får du ikke. Ned og gi meg ti. Ti? Ti. Hæ? Ned og gi meg ti. Hva nå? Hva nå? Ja, hva vil du at jeg skal gjøre for noe? Hør her, vi leker ikke bibliotek. Nei, det skjønner jeg. Hva er grunnen til at du lånt akkurat disse bøkene? Jeg vil bare ha noe å lese på. Åja, hvem andre har lest disse bøkene? Jeg vet ikke. Du vet ikke, mistenkelig. Og hva er grunnen til at du velger å komme hit på en fredag? Jeg var i byen. Tilfeldigvis i Oslo by på en fredag. Ja. Var det ti? Det var ti. Jeg mente tolv. Hva spiser du til middag i går? Falafel. Aha! Hæ? Du er sikkert en hyggelig fyr, men jeg kan jo ikke drive med forskjellsbehandling. Forskjellsbehandling? Jeg skulle jo bare levere disse bøkene. Ja, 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 det sier man. Jeg skjønner ikke hva du mener. Hør her, dette er et bibliotek. Hvis folk kunne komme rekende inn og ut av den døra til alle døgnets tider, da ville du vært plass til alle. Hvem skulle da stått opp for enkeltindividet? Enkeltindividet? Hallo, jeg har bare lånt noen bøker, og som en samvittighetsfull borger så vil jeg gjerne levere dem tilbake igjen. Likhet for loven, human, rettferdig og konsekvent. Du har ikke papiren i orden. Papiren i orden? Hæ? Men, du kan jo ikke... Unnskyld, VG, kan jeg få et bilde? Yes! Det er ikke rettferdig! Nå må du bli slutt på sutringa. Noen må stå opp for enkeltindividet når det får konsekvenser for enkeltmennesket. Neste. Marianne, ja. Jeg er på videregående med Marianne. Jiha! Legitimasjon? Kristin, ja. Jeg kjenner Kristin. Lenge siden det har blitt noe på deg. Stopp du der, vet du hvem jeg er? Det er jeg som kontrollerer her. Ikke snik i køen, er du kjent på å slåss. Her på denne bula er det jeg som er boss. $900 spenn, $50 på stedet. Jeg vil ikke gi bøter, jeg vil arrestere. Thank you.
konge, for eksempel. Litt av et land. Uansett. Nokre få klarer det. Nett fordi det en attraksjon I seg selv. Vi var på Cinematek I Oslo, og der fant vi en kar som et prakt eksemplar på det. Han heter Max, og her kommer han. Merkelig. Men hvis du fjerner en bokstav I titelen på filmen Wall-E, så blir det en film om en vegg. Merkelig. Men hvis du fjerner et tall I titelen på 300, så blir det en film hvor en haug persere tar seg inn I Hellas relativt uforhindret. Men hvis du fjerner en bokstav I titelen American History X, ja, den sier seg vel litt selv. Den neste litt drøy, men jeg tok den med allikevel, jeg. Merkelig. Men hvis du fjerner et tall I titelen på 40-year-old virgin, så får du en film som forbudt I 39 land. Den lov I Latvia, da. Merkelig. Men hvis du fjerner en bokstav I titelen Braveheart, så får du en film der engelskmenn og skotter møtes på en stor slette, bevepnet til tennene for å danse. Takk for meg. Jostein? Ja? Jostein? Ja? Har du et ord på W eller C? Nei. Nei. Har du husket å hente Jørgen på skolen? Nei. Ja, ja. Ja, ja. Hei, mamma og pappa. Gjett hvem jeg møtte I dag. Lommemannen. Nå kommer jeg aldri til å vaske hendene mine igjen. Ja, ja. Nei, nei. Ja? Nei. Nei, nei. ABC, ordet for en, tre. Mutteren en, tre. Endes brekk, en strekk. Ordet mange, ABC. Krysser slå på C. Farmer for det på kne. ABC, ures brekk, ordet mange. Du, mamma, jeg litt sulten. Vet du hva? Det jeg også. Hvordan ser det egentlig ut på rommet ditt? Au. Du, mamma, det tomt for melk. Og pappa, det kan hende jeg kommer litt sent hjem I kveld. Nei, ok.
Oh,
Gud. Sendeplan med en ekstra nyhetssending. Nasjonen vært i dag rammet av en krise. Butikkene er tomme for smør. Dette er ikke fett. Ikke fett i det hele tatt. Ass. Melder rapperen Onkel P på mikronettstaden Twitter. Hva faen er galt med deg, spør forbrukerombud Ragnar Kvatne og oppfordrer vanlige forbrukere til å valta sin lokale tinerepresentant opp og ned. Vi sender direkte fra Marienlyst til krisen er over. Fra nå. Sør for Drammen. Min mor var ung, min far var mutt, og våre kår var knapt verdt amen. Jeg var ung, men drømte stort, og skapte fred var største målet. Med penn som våpen dro jeg ut. I Oslo var jeg ved til bålet. Jeg drømmer om et kjempeskudd. Navnet mitt som Gyllebailein sitter i mitt begehus. Lager morgendagens rettferd overalt. Vi er sakens begge sider. Vi er
som seire skal. Når vi møter øvrighet, da stiller vi med kvesset penn. Våre spørsmål, de skarpe, vi skal tvinge sannhet frem. Bli med i vår kamp for et opplyst og nytt samfunnshjem. Vi livet sanne salt, vi krever rettferd overalt. Vi sakens begge sider, vi har lært av sakens skatt. Våre hjerter banker varmt, ytringsfriheten vår kall. Det statsmakt nummer fire som seire skal. Når vi møter øvrighet, da stiller vi med kvesset pen. Våre spørsmål, de skarpe, vi skal tvinge sannhet frem. Bli med i vår kamp for et opplyst og nytt samfunnshjem. Vi livets sanne salt, vi krever rettferd overalt. Vi sakens begge sider, vi har lært av sakens stolt. Våre hjerter banker varmt, men hvis vi heter nær og kald. Det statsmakt nummer fire som seire skal. Jeg på skolerevy, skjønner du. Ja, ja, de holder på. Ja, søte æren. Jeg rusker litt her og der, men det var tross av fest i går. Ja, ja. Ja, sønnen min med, skjønner du. Stå bakerst da. Bli muta i sangen om deg, kan du ikke synge den gutten. Akkurat som far sin. Ja, ja, ja. Søte æren, det synes jeg. Og så det noen jævla flink fiolinist som akkurat spilte. Det er utrolig, altså, hva de får til her. Nei, det var en jævlig bra anmeldelse. Forventet litt mer latter. Det var ikke så morsomt akkurat, men det noe bedre dekning bak her, tror jeg. Jeg hører deg litt dårlig. Thank you.
Da går jeg på butikken og kjøper meg noen nye sko. Må se bra til kveld, vet dere. Mamma, hvorfor skal vi spise ut i dag egentlig? Ha, kan dere ikke spise fiskegrateng på en dag som dette? Hva som gjør dagen i dag så spesiell da? Nei, det får dere spørre faren din om. Adjø! Marius! Eh? Marius! Hva? Hva vet du? Hva mener du? Hva vet du? Jeg skjønner ikke hva du mener. Jo, jeg vet at du vet. Seriøst, pappa, jeg skjønner ikke hva du snakker om. Ok, ok, ok. Moren din har kjøpt nye sko. Hun har vi sittet bort på Bagatell, og hun har vært blid hele dag. Åh, hva det vi skal feire i dag, da? Slapp av, pappa. Det kommer sikkert å gå bra. Nei, nei, nei. Du husker jo hvordan hun ble når vi glemte navnedagen hennes. Er det bryllupsdagen deres, eller noe? Bryllupsdag? Hvilken dato er det? 1. mars. Nei, vi giftet oss 14. september. Når har du bursdag? 29. februar. Sikker? Ja, ganske sikker. Ja, jeg går. Skal vi se. Vi blir kjæreste 13. januar. Vi får lov til oss 14. januar, og vi flyttet sammen 15. januar. Hun har bursdag 3. oktober, du har bursdag 19. desember, moren hennes har bursdag 29. mars, og faren hennes har bursdag 6. juni. Er det harsmarsen? Er du fjern? Holmenkålsen da? Det er torsdag i dag. Salg på Dressmann da? Det er alltid salg på Dressmann, pappa. Ja, det er det. Hva med morsdag? Hei, så er det morsdag hver dag, det vet du. Ja, det er det også. Søren. Valentinsdagen er ikke før 14. februar. Sanktasaften er 23. juni, kvinnedagen er 8. mars, frigjøringsdagen er 8. mai, arbeidernes dag er 1. mai. Vi feirer ikke 1. mai, pappa, det vet du. Nei, det gjør vi jo ikke. 17. mai, 17. mai, 9. april er 9. april, og 9.11 er 11. september. Hva er det jeg har glemt av? Julaften? 24. september. Lille julaften? 23. september. Nyttårsaften? 31. september, pappa. Vent, verdens latterdag? Ja, det er det. Lev med pappa da. Lev med pappa selv. Men pappa, verdens latterdag er ikke før i mai. Hva driver du Jøn med meg nå, gutt? Jeg vet ikke hvem Jøn er. Men i Herre Jesu Kristi... Kristi Himmelfarts? Santa Lucia? Halloween? Eid? Sønn? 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 Er det liv i deg der du ligger tilsynelatende uten pust eller puls? Herregud! Han er død! Sorgen, smerten, lidenskapen, etc. Mine hender er dekket av blod, billedlig talt. La meg reise med deg, min elskede sønn. Ta-ta, jeg har kjøpt nye sko, og... Håkon, hva det som har skjedd her, da? Å, Mette, ser ut til at jeg har tatt livet av vårt eneste barn. Og så i dag, da. Åh. Hva gjør vi nå, da? Disse eggstokken er ikke særlig mye liv i, men hva med å dra en Geir Kvarme? Surrogati? Men Mette, ta meg noe litt seriøst, da. Fortell meg hvilken dato det er i dag. Håkon. At du kunne glemme, det er bursdagen til Justin Bieber i dag! Er det? Og han er så søt! Jeg har bakt kake! Juhu! Send ut et varsel om prisjustering!
Hvor mye skal vi sette kilowattprisen ned, sjef? Ned? Prisene skal opp! Men sjef, forrige uke var det jo lite vann i vannmagasinet, og da gikk jo prisene opp. Ja. Og uka før der igjen var vannstandene helt perfekt, og da gikk prisene også opp. Ja, det det som hele poenget. Poenget, sjef? Vi i Hafslund skal være Norges dyreste, billige strømselskap. Altså, det dyreste, billige. Men sjef, kan man jo vannstandene svinge? Prisene skal opp, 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 og hvis noen spør, hva det forklaringen? Vi har fokus på bastant og konstruktiv effektivisering av den kollektive marginen. VG på linje 3, sjef. Hallo! Hvordan har det seg at dere setter prisene opp når alle andre setter dem ned? Vel, som markedsleder med tverrfaglig fokus på problemet og ikke majoriteten bivolder vi selvfølgelig den konstruktørlige tilsetningen. Var det noe mer? Jeg fikk ikke helt skjønt det du sa. Nei, det ikke så mange som gjør. Ha det bra! Sjef-rapporten sendt over prisen satt opp. Taktometer i går med vannstand. Først i enorme mengder strøm. Vi har masse til overs. For mye strøm? For mye strøm? Strømfest? Strømfest? Strømfest, spinn den dritten. Men jeg føler at min karakter har utrolig mye innestengt aggresjon. Men du, jeg tror vi holder oss i manus. Ja, det kanskje best. Joachim. Du, jeg har en dritfett idé. Nesten norske store filmen. Har jobbet med dere flere måneder. Alt ligger her. Du klar? Ja da. Ok. Titlen Hauke 2, 1. mars. Det handler om en mann som går rundt på Hauke 2 24 timer. Og så filmer jeg det. Alt jeg trenger fra dere, det 144 millioner kroner. Og det lite i forhold til hva jeg skal gjøre. Får jeg det? Gjør ikke det, vet du. Halla, Joakim. Går det bra med filmen? Gjør ikke det, vet du. Hva du sier? Anders, se på livet mitt da. Jeg 38 år, jeg har ingenting. Slapp av, du får støtte et annet sted. Gjør ikke det, vet du. Jeg orker bare ikke begynne helt på nytt igjen. Kom igjen, du har familie som backer opp, du har venner. Du en smart fyr, kom igjen liksom. Det bare det at jeg føler meg så ensom i hele evigheten. Det som drømmen jeg bygde har rast. Broen over de mørkeste kroker av mitt sinn borte. Jeg skjønner at det vanskelig. Du skjønner ingenting. Ingen skjønner. Jo, jeg forstår deg.
Gjør ikke det, vet du. Du, vi stikker på en fest. Det blir pulings i kveld. Gjør ikke det, vet du. Kom igjen, opp med humøret. Det burde være enkelt. Men det er aldri enkelt. Jeg kan hjelpe deg, jeg. Det kommer til å gå bra, det her. Gjør ikke det, vet du. Jeg glad i deg. Jeg glad i deg, jo. Jeg kan spille i filmen din. Igjen. Anders. Hauke 2, 29. februar. Unnskyld, 1. mars. Kunne blitt den neste norske store filmen. Den var nær, ærlig og vakker. Den var dyp, følsom og dramatisk. Nå skal ikke jeg komme være bedre videre, altså. Men hva om du kutter ut og lager sånne dype filmer og heller lager noe litt mer actionfylt? Skjønner du ikke? Greia er at det må komme innenfra. Det må komme innenfra meg selv. Jeg tror du ville tjent godt på å tenke hvilken film er det publikum vil at jeg skal lage nå. En hver dyktig filmskaper skal alltid tenke. Hvilken film er det jeg vil at jeg skal lage? Hva må lage en film om noen troverdige karakterer som er på en fest, hvor dialogen flyter naturlig? Det går an det. Det gjør ikke det, vet du. Hvorfor ikke det? Norsk film skal ikke handle om sånne ting. Har du sett O. Horten? Der har du norsk film der. Hva handler den om, da? Ingenting. Det er en pensjonert togsjåfør som bare går rundt i Oslo. Bare går rundt i Oslo? Det høres jo akkurat. Nei, nei, nei. Det gjør ikke det, vet du. Nei, ikke sant. Du trenger ikke meg. Lag nok en film, du, om hvor jævlig det er å bo her i Oslo. Vinner sikkert Oscar. Det gjør ikke det, vet du. Representerer ikke Kaisers orkestra. Dumme, dumme Terje. Terje han dum. Se den dumme barten og sveisen. Jeg så dum. Her på teiten resten. Bruker teiket her. Ølstønte ødler. Det flotte som var. Men vi har en plan, ja. Kaisers ikke opp. Vi skal få karra og stoppe igjen til topp. Vi jobber med å lage en trippeltrilogi. Og folket og anmelden stemmer i. Vi skal få platina enda en gang. Pappa full av visvar i sången er sånn. Men de er en breier enn brekka
hjemme. Herregud, jeg trenger en sak, og jeg trenger nå. Du har ikke lørd på flere dager. Nå må du kline til med et kjempeskup. Hvis ikke, blir du degradert. Degradert? Du mener vel ikke? Det stemmer. Oslo Puls. Å, herregud, jeg må få tak i en sak. Men jeg kjenner jo en C-kjendis. Hallo? Hei, du, det er blomsterfint. Så hyggelig at du endelig ringte. Gjelder det den saken? Saken, ja. Ja, tenker du på faktum at jeg har vært med? Skal vi danse og holde på med blomster? At det er ganske komisk? Det er ikke noe komisk, Finn. Å nei, gud, du tenker på saken. Ja. Ja. Du, jeg vet ikke om jeg er riktig mann til å fortelle om noe så stort. Men la meg dobbeltsjekke med en god venn av meg. Hallo! Hei, er det kongen? Det er kongen! Konge! Er det Finn? Det er Finn! Finn! Du, jeg ringte og lurte på den saken. Saklig! Du, la oss være litt saklig når det gjelder den saken, skjønner du? Men i svart... Pokker ta deg, Finn. Du vet jeg ikke kan snakke om dette. Jeg ringer deg senere. Det er konge! Nei, Finn. Nei. Nei. Jeg må advare Russland. Hallo! Legg på nå, Sonja. Hallo! Det var alldeles ikke Russland. Gi meg samme land. Vesthus Alta! Hvem har fortalt VG om saken? Ingen her har sagt nok at jeg har full kontroll! Saken sprer seg jo raskere enn radikal islamisme. Dere vet hva dere må gjøre. Likvider Blomsterfinn og Advar Russland. Jeg skal ta med det! Hello, this is Russia! Hei, mamma Russland! De vet om saken! Saken? Fuck! I need to call my best friend! Hello, North Korea! Hallo! VG knows about saken. Vet de om saken, eller vet jeg om saken? Well, you both know about saken. Vet de om saken, eller vet jeg om saken? You know about saken, they know about saken. Er det du som er guddommelig leder, eller er det jeg som er guddommelig leder? Please, now, North Korea, just focus. Er det du som har funnet opp hamburgeren og har verdens beste golfer, eller er det jeg som har funnet opp hamburgeren og har verdens beste golfer? I really need you to call the American swine dog. Ja, okay? Da, Masha. This is America! Oh, and America! This is America! Hi! Fontanar! What did you say? Yes, I'm Fontanar! Who is it? It's North Korea. Hello? Hi! Fontanar! North Korea, if this is just another prank call, we will hang up. Was it anything Pacific? Specific. Vi har atomraketter mot følgere amerikanske Storbia, Chicago, Los Angeles, New York! What? Nei, det er bare kødda. Norge vet om saken. Oh, you know about the saken? Ja, og jeg kan siste bitte liten ting. Yes. Fontanar! Vi nå. I know, let's call the president. Yes. He needs to know. Hello, Mr. President. Norway knows about the saken. We know about the saken? Relax, I'll fix it. Yes, I can. Hello, Congo. Jeg så tørst. Kenya? Jeg så varmt. Zambia? Fly. Ironic, isn't it? Mexico? Hey! Japan? They know about sake. Sake! Sake! Kanpai! What the hell? Iraq? Oh, hey, America. So nice of you to call. Thank you for bringing peace and democracy to our humble nation. Yeah, about that. Norway knows about sake. Sake? Fuck. Hello, North Korea. Hello. Three on the line. Clear på linje. Still hating American people. Oh, ja. Oh, American shit, bit in king. Yes. Fontanar! Relax, I'll take care of it. Yes, you can. Fuck, Jyllandsposten. Hello, Danmark. Ja, hva lever du? Two things. First off, fuck you for drawing Mohammed, you infidel swine bastard, big asshole! Second off, Norway knows about saken. Fuck, men saken, du tror ingen spør. Ja, hallo, er det her Sverige? Senere enn jeg har nådd Skavlan, hva kan jeg gjøre for ni? Jeg har egentlig ikke så mye tid, jeg har skuldsvaret med mine autoriteter. Er ni mysikt? Skavlan, nå skal du høre. Norway sier noe, mamma vil at du ikke sier noe ting fra den hele verden, og jeg har ikke for meg... Forlåt, kan ni ta det litt roligt? Nå, vel, om, sier... Norge ikke vet om saken, men i svarte helvete, Danmark. Nå forgrammer dere det her. Jeg tar meg konstikt av det. Flott. Polisens sikkerhetstjeneste. Takk. Hallo? Hei og velkommen til PC. Skal du tru nasjonssikkerhet? Tast 1, hater din muslimske nabodemokrati. Tast 2. Janne Kristiansen, skit i det, er ni snill. Å, hei, Fredrik. Hyggelig at du endelig ringer. Janne, det gjelder saken. VG typ vet. Åh, Gud, nå kjenner jeg at stressmuskelen jobber, Fredrik, men vet du hva? Dette skal jeg ta med her. Jeg er ikke PMS-sjef uten grunn. Det heter PST. Du burde egentlig gå av. Jeg vet det. Det er jo helt sjukt at jeg sitter her i det hele tatt. Det er litt av herketofilen som er selv. Men jeg skal være flink henne nå. Jeg er Fredrik. Ikke flere bomertur. Hallo, VG. Hallo. Hei, VG. Du må ikke skrive noe om den saken.
Ja, hvilken sak er dette, Janne? Jo, sikre kilder skal ha det til at Tom Arild sa ja til frieri i bare underbuksa. Tenk seg til. Er det saken? Ja. Ja, ja, da blir det vel Oslo-puls, da. Børresen. Hei, sjef. Kjempesak. Hele redaksjonen jubler. Dette er VG-journalistikk. Laster ned artikler fra VG. Aldri mer alene må jeg gå rundt. Facebook, trafikanten og YouTube, Tiny Wings og Twitter og Wordfeud. Alt jeg vil ha, ja alt jeg vil ha er her. Jeg gikk i blinde. Nå kan jeg se et dobbelt kamera og LED. Jeg var en hjemløs uten fremtid. Nå er jeg en spurv med egen sang. Som hviler trygt i Steve Jobs sosial samvittighet.
Har du noen gang ville laste en video på YouTube? Hvor du kommenterer dritt i landet? Påstander! Helt klart sanne. Videoen er ferdig shit. All skitten sagt. Innvandring. Homofili. Skatt. Forbi. Rocker up descriptions. Tags og shit. Fuckeren skal få vite hva jeg syns om landet mitt. Trykker last opp, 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 opp. Upload bar snart på topp. Topp, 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 topp. Stoltenberg skal få svin. Sosialdemokrati forfall. Har drømt om å si det lenge, shit. Her mitt kall. Last opp. Har du noen gang prøvd å laste noe på internett uten å ha internett? Du trykker diagnoser og reparer. Lokal tilkobling. Skru ruteren av og på. Venter et halvt minutt. Internett, mine damer og herrer, det er en jobb det. Det er å være internett. Fuck it. Nytt vers. Har du noen gang vært på ferie et kjedelig sted? Bros? Nå. Hos? Null moe. Shit, bassenget, det er lite. Kultur er ikke stek, den her ferieskitten. Den er ikke noen lek. Du er i fucking Tyrkia. Hva skal du der? Stepper inn på klubben, bare innvandrere her! Åh, mann, se det for deg, mann, et helt landet, bare innvandrere. Hver feriedag er en struggle fra start til slutt. Fuck it, nytt vers. Waka, waka. Har du noen gang kommet for tidlig på skolen? Du kunne vært hjemme. Du er på skolen. Klasserommet er stengt. Biblioteket i lås. Rocker rundt i gangen som en jævla dås. Mikkel. Null selvsikker. Du smekker opp PC-en og vil finne noe lattis. For eksempel en hvit mann med Thug Life tattis. Men batterinivået, det er helt på bånd. En vestlig mann som meg, han kan ikke leve sånn. Nå, trenger den laderen og må få PC-en opp og gå. Men null strøm betyr 0,5. Ok, på tiden med et final verse, nå på tiden du avslutter denne dritten. Shitten, er du med meg? Jeg er med deg. Ok, MP3-filspin, den dritten. Waka, waka. Stepper inn på Baker Hansen. Helt classy. Shit, for et sted. Vært å droppe cash i. Gir hoen i kassa en klar beskjed. Skoleballet, takk. Til å ta med. Hun dropper posen, jeg dropper spenn. Dette er handel, din ho. Du er ikke min venn. Sette meg ned. Og flekker opp posen, men hva faen er det her? Her er det ugler i mosen! Har du noen gang fått en skolebolle med for lite glasur? Da fjerner jeg glad. Bare sur igjen! Nå hei og hopp og faller hurra, oi sann. Det er mange som kappas i striden om å være Noregs suraste borger. Men det er en spesiell fyr som er hakket surere enn alle de andre. Morgen Norge, klokken deilige 07.15, og her nyhetene. Politiet melder om at ingen har blitt steinet til døde i natt. Ingen skal heller være hengt på en fotballstadion grunnet legningen sin. Og med det setter vi over til været. Faen, i dag jeg sur. Akkurat som i går og dagen før der igjen. På tirsdag hadde jeg egentlig en ganske så bra dag. Jeg hadde fått retweet av Mulla Krekar. Det var solen som sjante. Og så kommer en liten bissebob og gir meg labb. Men så ble jeg bråsint og toppa han i trynet. Hva faen skal jeg med labb, din vantro hund? Faen, så kaldt det i dette landet. Mokka genser, mokka skjegg, mokka mann. Unnskyld. Skal vi se på dagens gjøremål. Først skal jeg fikke til en VG-journalist. Mashallah. Så skal jeg vise fingeren til en tilfeldig forbipasserende. Ja, hjelp deg. Ja. Så skal jeg spytte på gata. Den blir god, ja. Så skal jeg holde øyekontakten alt for lenge med folk som ser ut som om de har en bra dag så langt. Ikke så lenge at det noen grunn til å være redd, men akkurat lenge nok til at de får kjent på sine egne fordommer.
så skal jeg feilparkere, vente på parkeringsvakten og skjelle ham ut for å være rasist. Så skal jeg fylle et brev med sammalt rogmel og sende det til Kåre Willoch. Kåre Willoch, så skal jeg plassere noen tomme kofferter utenfor den amerikanske ambassade, før jeg går og henger med vennene mine på Hasmania. Hvor jeg forresten har en utstilling gående, den heter Postmodernismens kulturelle segmentering av andre generasjons innvandrere, bydel Frogner. Jeg hater dette lille landet. Røykeloven, alle de blide folka, blomster som dufter deilig, søte små stortjukke barn med bollekinn som smiler hjertelig, kattunger som jager garnnøste, dovende ungpikebryster i bonad, loff og greker på kaja. Jeg hater Norge! Er det noe du liker? Ja. Hva da? Dette. Ah! Jeg, Arfan Bhatti, hater mye. Men en ting liker jeg litt sånn halalveis. Og det er det sporadiske og imaginære regnet på thai-restauranten Jajas. Det smelter mitt iskalde ekstremisthjerte som bæsj i kram snø. Og så liker jeg fansiden min, arfanbhattifats.com. Heisan, ny update skal vi se her. Arfan Bhatti kan be mot Mekka uten å bruke kompass. Ja, den var god. Det er mange morsomme her, altså. Hva skal vi se? Ja, jeg må bare finne her. Arfan Bhatti. Ja, dere ser selv Arfan Bhatti. Jeg ikke redd for å tegne Mohammed. Mohammed redd for å tegne Arfan Bhatti. Som min personlige favoritt. Arfan Bhatti får ikke svininfluensan. Svin får Arfan Bhatti-influensan. Jeg hater opera. Jeg hater den isfjellet som ligger og dumper utenfor. Jeg hater line på en påleia. Jonas Alaska, ta av deg den hatten din Bob Dylan wannabe. Halvdagen på den måten, det er en klassiker. Du vet du kan dra fra Norge når du vil. Jeg hater at jeg kan dra fra Norge når jeg vil. Jeg hater NRK, NSB, SFO, BSU, ABC, ABB, YMCA, RFSU, TV3. Jeg hater MSN. Hvor er det blitt av alle folka på MSN da? Jeg hater PST, PS3, POT, P3, Tande B, Onkel B, digger Admiral B, hater MGP, VG, 3G, HG, skøyen altså, hater NAV og hater komiprogrammet Brille. Bortsett fra de antisemitistiske vitsene da, så klart. De er lattis. Gratulerer med vellykka dem, Arfan. Jeg hater at det er så mye plass foran Stortinget. Jeg hater fjord og fjell, rullende fortau, førtidspensjonering, fri presse, gratis sykehus, flerpartisystem og koalisjonsregjeringen. Og jeg hater høyesterettsjustitarisk jihad. Det eneste jeg elsker. Den blå hettegenseren din? Ja, den også. Men jeg elsker ytringsfriheten. Misforstå meg galt. Jeg hater å bo i Norge. Men jeg digger at jeg kan hate å bo i Norge. Jeg digger å hate, og hater å digge at jeg kan digge å hate Norge. Ergo, det vil si med andre ord, summa summarsum, eller sånn som jeg prøver å si det er, slapp helt av Norge. Jeg har det bare i kjeften. Janne Kristiansen, du avslørte nylig at Norge har etterretningstjeneste i Pakistan. Jeg forsnakket meg. Nei, jeg forsnakket meg ikke. Jeg har bare vært dønnelig. Og det føltes godt. Du avslører ting igjen, Jan. Men faen fortjener sannheten. Avslører hemmelig stemplet info. Ikke drit deg ut, Jan. For ærlighet straffer seg. Du avslører ting igjen, Janne. Du avslører ting som skal holdes hemmelig. Vær forsiktig nå, Janne. Dette er konfidensielt. Så,
Janne Kristiansen, hva mer kan du fortelle? Jeg vet ikke om jeg burde si så mye mer, jeg. Nei, så folk skal bare holdes for nær, da. Det de ikke vet, har de ikke gått, eller hva? Nei, det er ikke det. Det er bare det at jeg vet så mye, og det begynner å bli vanskelig å holde det inn i meg. Ja, så fortell. Ok. Vi har ikke bare etterretningstjeneste i Pakistan, men også i Iran, Somalia, Nordkorea, Kasakhstan, Sverige og på Jan Mayen. Hva? Er det sant? På Jan Mayen? Ja, det er sant. Janne, dette er gull. Hva mer? Dere vet den veibommen oppe på Nordstrand? Ja. Den veien har vært nedbetalt i 20 år. De pengene har gått til å finansiere det isfjellet som ligger og dupper utenfor Opera. Ja, du, hva er det isfjellet der egentlig? Akkurat det er det faktisk ingen som vet. Nei, noe mer? Kristian Ringnes er homofil. Jan Thomas er fylt 41 år de siste 10 årene. Hva? Dronning Sonja har en elsker i Åsen. Nei! Og Odd Magnus Williamson er kongen din på Twitter. Hva? Er Odd Magnus Williamson kongen din på Twitter? Ja, Odd Magnus Williamson er kongen din på Twitter. Hva mer? Dere er overvåket. Ja, det vet vi. Med timeline på Face, har du vært det? Jo, men dere overvåkes hele tiden. Så lenge mobilen din er på, kan vi overvåke deg. Vi kan se på telefonloggen din. Vi kan lese meldingene dine. Vi kan se på bildene dine, og vi gjør det! Hva? Og les meldingene til folk? Ja, det gjør vi, Trond Giske! Alle meldingene? Alle meldingene, ja! Absolutt alle! Absolutt alle meldingene, ja! Da må jeg si at som næringsminister så er det helt vanlig å holde god kontakt med bedrifter, skolebedrifter også, selv etter arbeidstid. Og så vil jeg ha det sagt at jeg ikke synes man må måtte stå til ansvar for meldinger som har oppstått under ditt uskyldige sms-rullett. Har det blitt mye sms-rullett, Giske? Ah, det har blitt en god del, ja! En god del! Du varsler ting igjen, Janne. Du varsler ting som skal holdes hemmelig. Du kan ikke si hva som helst, Janne. Konsekvensen kan bli et år. Jeg varsler ting igjen, jeg vet dem. Men folket fortjener at vi er ærlige. Jeg vil ikke føre bak lyset. Det er ikke synd å legge kortet på bordet satt. Janne Kristiansen, kommentar til global oppvarming. Medieskapt. 9-11. Inside jobb. Var det Bush, jødene eller oljeskjenkene? Det var vampyrene. Vampyrene? Ja, de fra Trublad. Ikke de fra Twilight? Nei, de finnes ikke. Men hva med varulver? Ja, jeg er det. Er du? Ja, men jeg kan fortelle at det bare varulver ikke er så stille som det framstår på film. Du får tannverk om natten, og så blir du laktoseintolerant. Åja, husk jeg kan jeg faktisk relatere meg til, altså. Jeg er glutenallergiker selv. Ekstremt irriterende, særlig på fest. Er det flere enn deg som er varulv? Vil og kokt hadde P. Hva med hardangemassene? Avledningsmanøver. For hva? Hardangerøra. AIDS. Vi har kuren, men vi tjener mer penger på å medisinere. Kreft. Vi har kuren, men vi tjener mer penger på å medisinere. Hva med mensen da? Når kona min har mensen, er altså grinete. Er det noe dere damer har funnet opp sånn at dere kan ha noe ekstra å klage over? Kjære lille deg, mensen er blod som skyller ut egg som ikke er befruktet. Det er da noe alle vet. Jasse, altså jeg ser noe Janne Kristiansen ikke vet. Aha, planlegger forresten enda et comeback. Hva? Enda et? Ja. Og popkarrieren til Kristian Valen. Ja, hva med den? Bare tull og tøy som fanteri. Jeg visste det! Og en siste ting til. Selv om mange tror at Oslo-pulsanmelderne er useriøse, ikke er oppdatert på hva som er aktuelt, og bruker 5 minutter på å skrive anmeldelsene sine, så tar de feil. Anmeldelsen stemmer så oftest med virkeligheten. Og de vet hva de prater om. Ja, bortsett fra Fagerborg, da. Den var faktisk jævlig bra. Kan godt ha det, men grunnen til at folk blir så forbannet, de må kjenne på sannheten. Du varsler en ting igjen, Janne. Du varsler en hemmelig stemme, info. Forsiktig med hva du sier, Janne. Dette kan gå riktig galt.
Halla. Da jeg ble bedt om å holde denne 17. mai-talen i seilerforening, så tenkte jeg, no big. Så, fellow sailors, i 1963 sa en mann, jeg har en drøm. Nesten 50 år etter det fortsatt rom for drømmer i vårt lille, skakkkjørte land. Jeg sier til dere i dag, mine venner, at jeg har en drøm. En drøm med dype røtter i den norske folkesjela. Vi et lite land, men vi et stolt folk. Det mange som jobber imot oss, men vi gir aldri opp våre verdier. Jeg har en drøm om at når du møter et menneske på gata, så vet du om dere på nikk, håndhils eller klem. Jeg har en drøm om at når det litt klein stemning, så det ingen som sier kleint. Det kleint. Jeg har en drøm om Spotify uten reklame, om Wi-Fi overalt, og om at Con Air ikke søndagsfilmen på TV3 hver tredje søndag. Jeg har en drøm om at de som lager mystery tyggesen avslører hvilken smak det Jeg orker ikke dette lenger! Jeg har en drøm om at Gilde snart lanserer lavkarbonader. Jeg har en drøm om å en dag, få se den andre siden av saken i VG. Jeg har en drøm om at alle som sier «Det ikke feil», innrømmer at «Jo, det faktisk helt feil». Jeg har en drøm. Jeg har en jåt. Jeg har en fore alværsakke. Og far har en hytte på fjellet. Geilo. Samfunnet vil begrense oss, men vi må aldri begrense oss selv. Dette vårt håp. Dette troen jeg går og legger meg med i kveld. Og med denne troen vil vi oppnå full tilfredsstillelse for alle. Så la friheten ringe. La friheten ringe fra Furuset til Frogner. Fra Bygdøy til Bjølsen. Fra Stovner til Sagene. Fra Lørenskog til Lambertseter. Men ikke bare der. La friheten ringe fra Grorud til Grydeløkka. Fra Tveita der du bor. Til Tonsenhagen der du bor. Og når vi lar det skje. Når vi lar friheten ringe fra Verdra. Baltby til at Villa Strøk. Da vil vi kunne sette opp farten mot dagen. Hvor alle norske barn. Tjukke og tynne. Populære. Og Ghetto Kids vil kunne holde hender og synge sangen fra den gamle norske folketro. Velstand! Velstand! Takk, o store Gud! Vi har oppnådd velstand! Det virkelig alt du drømmer om? Da jeg startet som journalist, så ville jeg trekke de store linjene. Ikke bry meg om Tom Aril i undertøy og smørkris i Norge. Altså, som en god venn av meg pleier å si, vi har det bare i kjeften. Og de som vil fortsette å sutre, de kan like gjerne dra hjem. For vi andre, vi skal bli her og feste. Ingen? Jeg strekker ut en hånd, jeg tar et lite skritt. Jeg kjenner pulsen slår og søker hjertet ditt. Når dagen går mot natt, når mørket krever sitt. Jeg kjenner hånden din som stryker kinnet mitt. Et blikk byr opp til dans, en rytme blir til liv. En årskjold varme to til vals i tango driv. Jeg hører hjertet slå, mitt liv her og nå. Min himmel lyseblå. Vi kjenner drømmen.